Ja, hola amigos. Her ser vi tilbake igjen i Merida etter en studietur på en ukes tid. Siste dagen har vi vært i Malaga. Der lå vi på et sånn hotell, det vel egentlig feil ord. Det en sånn hostal med sovesaler. Og de har firemannsrom og seksmannsrom og åttemannsrom og ligger midt i sentrum. Og det var ganske greit, det var egentlig ganske greit. Ikke noe sånn luksus på noen måte, men de hadde bar med selvbetjening og spisesal med selvbetjent kjøkken med kaffetrakter og vannvarmer og kokeplater og muligheter til å lage mat hvis du vil det. Og egen takterrasse også. Skal vi ikke bare se hvordan det så ut? Jeg vet, derfra må du filme noe hotellet. Den er ikke min forsøkning. Jeg har sikkert ment at jeg måtte begynne å filme nabohuset til hotellet. Som jo er i litt dårligere forfatning. Her er vi oppe på takterrassen. Så den er jo veldig sleden. Men det var en skikkelig koselig plass å sitte og slappe av. Når solen holdt på å gå ned, så det var ikke så dumt som det ser ut til. Det var ikke det. I stedet for å betale en formue for et hotell, så var det et greit alternativ. Ellers så kunne vi bodd langt, langt ute fra sentrum, og da måtte vi ta taxi, og da går jo vinningen opp i spinningen. Nei, så det var egentlig greit nok dette her. Skal vi se hvordan det så ut i området rundt da? Og da starter vi i det smøet hvor hotellet lå, og så panorerer vi ut i hovedgata. Det var jo ikke akkurat langt å komme seg til sentrum, kan du si. Rett ned i gata der, så var det rett en plass med et gedigent tre. Og en ok nok frokost. Bar. De åpnet litt sent, de åpnet ikke før ni. Eller... Ja, de åpnet i hvert fall ikke syv, sånn at det ble jo ventet på å få frokost og kaffe der da. Men det var jo ikke langt til et alternativ som kunne starte på. De driver jo pusse opp da, og her er det et bygg som bare fasaden står igjen på. Men se på takterrassen på det huset med siden av der. Det er det galneste jeg har sett. Det var en gang en terrasse. Ja, her er teatret til Cervantes, og med siden av den er det en fin park. Jeg vet ikke, det er ikke vits å overkommentere dette, er det det? Så jeg sier bare litt der det er nødvendig. Jeg kalte vist dette for en park, men det er jo mer en plaza med trær på. Noen vanvittig farget trær. Og så et monument som jeg ikke har satt meg inn i hva det står for.
Mye av gågaten er belagt med blankpolerte stein, som må jo bli sinnsvakt glatt hvis det regner. Men regn var det heldigvis ingenting av de dagene vi var i Malaga, så vi sklei ikke på disse her polerte steinene. Her ser vi Alcazaban i Malaga, og foran den så ligger det et romersk teater. Ja, bildene forklarer seg vel selv, så jeg trenger ikke si så mye mer enn det, tror jeg. Dette er hovedmuseet i Malaga, og foran det er det en del palmer med en litt sånn spesiell vekst. Skjevere, så høye palmer har jeg aldri sett. Og tvers over gaten for det, så er det en fin park. Så det er mye fint i Malaga. Det er mye stygt i Malaga også, men det er tross alt veldig mye fint.
likhet med Sevilla har Malaga også en rekke hestedrosjer, om ikke i så stort omfang som i Sevilla. Men priserne er nok like dyre som vi sto over det tilbudet. Jeg tok heller ikke det store pariserhjulet. Ja, det er jo egentlig mer å ta seg til i Malaga enn dette, men vi hadde begrenset tid. Så nå er vi tilbake, på vei tilbake til hotellet. Og det er vel det siste dere får se fra Malaga i denne omgang. Men kanskje vi drar tilbake med en senere anledning. Ja, mer enn det har jeg ikke filmet. Så det er ikke mer. Men videoen er ikke helt slutt. For de meget spesielt interesserte så kom det litt ifra kjøreturen ifra Malaga til Mérida i dag. Og da satt vi og hørte på VG sin podcast som hette... Ja, hva hette han? Krimpodden hette han vel. Så handler det om Jensen-saken. Så det er på lydsporet her da. Forebyggende arbeid, dialogmodellen, bekjempelse av kriminalitet, vi må ut på gata. Altså, så hvis noen som ikke følger om saken fra rettssalen hører på det, så er det, så er, det er ikke et bilde av en kynisk politimann som har sittet med armene i kors og latt kriminalitet skje i øst og vest, og som har vært mest opptatt av å, at det skal kunne forekomme. Det er ikke bildet. For det skurrer jo på den andre siden. Altså, han er engasjert, han er en veldig dedikert politimann, og så skal han liksom på siden ha bidrag til å importere nesten 14 tonn med hasj. Altså, er man en kynisk hasjsmugler, så holder man seg vel litt i ro og ikke så profilert. Jeg skulle nesten tro det. Vitnemålet i går fra gammelsjefens Einar Aas, som var egentlig aktoratets vitne, da, som skulle være på en måte et Danmarks kronvitne. Det kom ut mye godt for Jensen der. Det viste at han i hvert fall, hvis det hadde tiltalen, hvis han ble dømt til tiltalen, så han i hvert fall driver med andre ting i tillegg til hasjsmugling og smøring i den tiden. Det fungerer bare delvis bra, fordi at man kan ikke unngå å gå i hverandres bed. Man kan ikke unngå at en av partene stiller nesten alle spørsmål. Det er et stringent og godt opplegg, og man driver gjennom enten det er avhør av tiltalte eller at det er vitneavhør, at man driver dette gjennom. Og så synes jeg også at man har en del å gå på når det gjelder presentasjon, fordi at man i spesialenheten, særlig, har en god del poenger. Ja, det finnes jo noen bevis her, men ingen av de fellene skal sies. Men det finnes jo bevis, uten bevis er det ingen tiltale. Så det er jo ikke sånn at det er et uklart landskap her, da, men jeg synes jo spesialenheten ikke klarer alltid å få de godt nok frem, og at de drukner litt i en slags kjøreplan og noen tidslinjer, og man klarer ikke få de gode poengene ordentlig frem, da. Det... Men dette her, denne saken dreier seg jo om at Jensen da skal ha meldt ifra til Kappelen. Ja, inn til Norge. Når setter det i sammenheng med tekstmeldingene mellom Jensen og Kappelen?
och se på innförslag, är det bara ABC och så se där, och det är möjligt att det retten, för det som är också komplicerat att vi sitter inte med allt som retten sitter med, retten har fått en tidslinje som inte vi har fått se. Och det är möjligt att den tidslinjen är på den måten, men samtidigt så ska det bevisföring i retten vara muntlig och då ska man ju kunna presentera saken på en sån måte att man lättfattligt förstår det. Jag menar ju det att man borde ha gått igenom och satt kanske då en gitt dag då vi går och inom 9 februari för exempel så var det liksom skedde få då upp vad skedde med Kopplen med vad det Jensen med vad var det situationen i politiet vad slags textmelding blev sent så man ser det bildet tydligt och det syns jag drukner lite och jag tänker ju visst detta blir det erfarna jurister som denne domstol vill ha både Heger och Solberg som är faktum i den saken är ju vant till detta med bevis vant till att vurdere se sammanhanget på en helt annan måte än kanske en tillfälligt väckt sjukepleier eller journalistlegger journalist. Det är ju i den saken här och så är med domaren och jag tänkte på det begynnelsen vad ska vi köta var fruktligt för vi värdes. Vi ser våra meddomare så vill jag slita i begynnelsen jag slakta lite själv och få titel och överskrift på vad moderatorn håller på med. Men det är ju inte bara lekdommarna och för så vitt vi som lurer på vad som sker här. Kim Heger, rättens administrator. Ja, han griper ofta in och så säger han riktigt slett akkurat vad vill han nog kan jag liksom. Och det är ju lite grann lite kritik av apparaten där för att han kunde starta ett där med kittlen gress och sån vad som helst där gjorde. Vi hade ju det paradoxen Einar Aas, jag menar ju att det snackar om att understrekas av att det är ett förbättringspotential här när Einar Aas då en av huvudvittnena till apparaten har hållit på en timmes tid halvan till eller vet pause så säger ju och mest har fått snacka det helt att. Ja, och då har apparaten gått igenom då någon punkter med han och så säger Kim Heger då hur är det vi ska nå och det är klart det är steinpott. Det är komplicerat och jag skönner det för det är en vanvittig mängd information som ska fram så jag vill tro att doktoratet vid en ankeförhandling vill vara bättre rustad och kanske komma med en lite annan strategi. Kim Heger, domaren är väl den som har framkallat mest latter i sal 250 och så. Ja, han är en jag syns han är en härlig typ. Han är en dommer som är lite kanske utanom den vanliga det man förbinder med dommer för att han har en kjapp replik. Samtidigt så är han otroligt skarp och våken. Alltså det en dommer ska våka över saken. Och för mig så är Kim Heger själva begreppet bak och det våka över saken. För han är hela tiden på jakt. Han sitter inte bakover i stolen och väntar på att han ska få serverat ting från parterna som någon domare kanske gör. Han är på hela vägen. Stiller spørsmål både underveis og etterpå, og tar tak i... Og så stiller en dumme spørsmål, som vi sier hele tiden, og det er en lettelse, for da tar han stille spørsmål som alle sammen sitter og lurer på, ja. Og får rydda opp. Og så ser jeg også at det er ganske mange vittner i sakene som ikke vil snakke i en særlig grad, for at de er redde for å inkriminere seg selv, det kriminelle for eksempel. Og de har startet liksom, dagen i vittneboksen og sagt at de ikke skal si noen ting, så får aktoratet ingenting, men Heger har ikke lyrket ting ut av dem. Hvordan sånn, gjør han det? Han sier sånn, ja, men sett inn den, og så skal vi se hvordan det går, og det er greit, du har ikke plikt til å svare her i dag, men vi kan se, og så kjenner litt etter litt, og så virker det også som for eksempel Jensen da, har tiltrådt dommeren, og det er bra, og han åpner seg mer for dommeren når dommeren kommer med oppfølgingsspørsmål, enn når aktoratet har stilt en spørsmål for dere. Det er jo ganske dårlig stemning til tider av året. Mm. Han er ganske underfundig. Han sier ikke kanskje til vittnet at ja, sett deg ned, så får vi se hvordan det går. Mm. Og så, hva jobber du med da? Så kommer det kanskje et svar fra vittnet som ikke vil si noe. Ja, for det er jo ufarlig. Ja, og så sier jo da Hegge, ja, se der. Det var kanskje, det gikk jo bra. Det var jo fint. Og sier han, det er ikke noe farlig å svare på det her. Og så skjønner han. Virker han i vei, og det har vært vittner som Astrid sier som har vært egentlig sagt det jeg vil ikke forklare meg. Visor som skulle vittne hele dagen inne i sal 250, og da var det en skoleklasse som ofte er inne i salen her som følger rettssaken. Og da sa Heger at ja, dette er vel ikke den mest spenstige dagen dere kunne valgt? Nei. Og det er litt kritikk av apparatet der, og i seg, for det virker som Heger av og til synes det tek alt for lang tid å komme frem til poeng, og at han begynner å bli lei av gjentagelsen. Jeg vet ikke hvor mange ganger vi har fått lest opp de forskjellige sms'ene i morgen våre. Nei, og det blir jo liksom å slå inn kanskje etter hvert av åpne dører mange ganger, og du ser jo Heger er veldig tydelig på det når han mener at jeg har faktisk fått det med meg, eller vi har fått det med oss, så det er ikke vits å komme med. Nå rådde vi opp 10 eller 12 dager på overtid, tror jeg. Nå er det kanskje... vil den bli bra igjen, men vi bruker lang tid, altså. Mulig vi er av sjur nå. Ja. Dere var litt inne på det. Det har dukket opp en del, hva skal jeg si, kriminelle, eller i hvert fall folk som ikke er
som i hvert fall har en mistankens lys hengende over seg, blant annet de som har vært i dette såkalte hasjnettverket til Gjermund Cappelen. Øystein, hva fellesnevneren for de folka her? Fellesnevneren er vel dårlig hukommelse. Veldig dårlig hukommelse og lite vilje til å snakke, og så er vel også fellesnevneren at de er... Ja, de framstår som synnaten egentlig vanlige folk, men du bærer fortsatt at det et kriminellt sinnelag der. Altså, de sitter jo da tiltalt nå i en ankesak i lagmannsretten. Flere av dem er dømt til lange straffer og forsikret det da nå igjen hvis det blir kjent skyldig. Opp til 13, 11, 12, 13 års fengsel. Så det er en... Men det er jo harsjligaen til Cappelen da, som har knytninger til han. Jeg var jo borte i Borgerting lagmannsrett der de sammen har gått samtidig med Cappelen Jensen-saken. Og hør på dem en dag. Og det som litt rart jo at de er jo dømt opp til 16 års fengsel. Men de er jo på frifot. Fordi at det er en ankesak, sant? Så de karen gikk jo liksom i pausen og sa at de kanskje skal gjøre i lunsjen. Og så gikk de rundt på gata, og så var den ene av dem. De er jo dømt til mafia-paragrafen. De er på mafia-paragrafen fire av dem da, altså for å ha på en måte drive et kriminellt og organisert samarbeid. Han er en av dem, han ble hjemme tatt i Trondheim i jula i år. Med 300 000 negere av 1,5 million på hotellrommet. Og det var vel en mistanke om at han prøvde å kanskje rømme det. Men han er fortsatt på frifot. Men så Jensen også sitter tiltalt for en av de mest alvorlige sakene i norsk politihistorie. Han går til og fra tinghuset som en fri mann. Nei, det skurrer for mange, Øystein. Det strider mot rettsoppfatningen til mange, og det kan man jo forstå. Samtidig så er det er jo litt forskjell på de to. Jensen kan jo... Man skal ha respekt for at domstolen skal dømme og så videre, og man har ingen argumenter for å holde Jensen i varetekt. Han satt i varetekt så lenge bevisfaren var til stede. Vi forspiller bevis, det er jo det som er et av hovedargumentene for å sette folk i varetekt. Og så har man... Men så har man en paragraf som man kunne ha brukt, som sier at hvis du støter en allmenn rettsoppfatning, så kan du settes i varetekt. Og en ting er at man får gå på frifot når man ikke har fått saken i prøvd for noen domstol. Det har jo ikke Jensen fått enda. Men disse karer vi snakker om her, de har jo blitt dømt av, som vi snakker om, sier, i tingretten. Og en domstol har faktisk vurdert at de er skyldig, de skal ha en fengselsstraffer opp mot 15-16 år. Og da er jo spørsmålet om man da skal si at da støter en allmenn rettsoppfatning at tunge kriminelle dømt for mafia-virksomhet, store hasj-smuglingsopplegg, skal de gå fri. Så det er... Gjermund Cappelen sitter jo i varetekt. Han har vel sittet i 3 år nå. Ja. Og han er glad for det selv, for han skjønner jo at han blir dømt, og han går fra avtrekk fra soningen sin, sant? Ja, han sitter faktisk på dom nå, faktisk, sånn dom, så han har jo erkjent, så han vet jo at han skal ha langt straff. Det er bare straffutmålingen som han har, ikke sant? Ja, så han... Men så var det riktig at det var på tale om å komme ut, men han var glad for at det ikke skjedde, for at da ble bare rusket opp alt sånn hjemme familier og inn igjennom 2 år igjen, han ville blitt ferdig med det. Han vil starte. Dette hasjnettverket inneholder blant annet lageransvarlig, hasjlageransvarlig, som sto for dette lagret på Røa. Da må vi prøve å skildre litt hva som skjedde for dem. Det var en kjekk tur. Men det er noe kjekt å være tilbake igjen i mer i dag også. Så får vi se om vi finner på noe kjekt, så du kan lage flere videoer. Dere får i hvert fall ha en kjekk dag uansett. God 18. mai. Er det torsdag i dag? Ja, det er det vel. Riktig god torsdag. Ja, jeg tar med noen bilder fra en plass som ligger rett med monasteriet, midtveis mellom Sevilla og Merida. Hvis du har lyst på virkelig god kaffe når du er ute og kjører, så er det her du får det. Den likte den. Den var fin. Og så var vi hjemme i Merida igjen. Så ha en riktig, riktig god dag. Og velkommen tilbake til videobloggen min. Ja, da sitter vi og venter på landingspilsen. Og så er det jo en tomme stol der, da. Og Endre, han bestilte nettopp øl. Jeg bestilte 4 nettopp, Sigurd. En til hver av oss.
Men så sier Henning plutselig at nei, vi ikke her fire lenge stykker og sånn. Vi ble reddet av Henning. Jeg hadde ikke oppdøkt deg heller. Jeg tenkte også at ja, bra. Fire stoler, og så... Nei. Men det var kjekt så lenge det varte. Jeg håpet at du hadde en kjekke tur med Dreamlineren.